Da blir den her litt skrua. Det skal den kanskje ikke være. Hallo, og velkommen tilbake til min kanal. Nå er det folk som ser på meg etterfra. Jeg kan stirre. Jeg kan stirre. Nei, det er null stress for meg det. Ja, jeg får gå igjen det. Takk. La oss lukke igjen døra også. Sånn, da er vi tilbake igjen. Etter alle de flotte vloggene jeg har lagd. Og i dagens video, så har jeg fått med et nytt kamera, altså. Fått med Sony A5000. Så det er det det heter. Tror det er det det heter. Ja. Og i dagens video tenkte jeg skulle lage en get to know me tag, for jeg har jo egentlig ikke sånn sagt sånn alt for mye om meg selv. Så da tenkte jeg også få opp MOBA, og så skal jeg svare på litt sånn basic spørsmål da. Ja. Hva er dette for noe tull da? Hva er mellomnavnet ditt? Jeg har ikke noe mellomnavn jeg, altså. Jeg heter bare Heine Berntsen, så ja. Hva er favorittfargen din? Jeg er ikke 9 år, er jeg det? Jeg har ikke noen favorittfarge, jeg. Nei. Hvor høy er du? Jeg er sånn 1,82, kanskje? Jeg er i hvert fall høyere enn pappa, han er 1,80. Så jeg er sånn kanskje 1,82, kanskje. Yeah. Cats or dogs? Jeg har ei bikkje, så må jeg si bikkje. Jeg er redd for katter. De klorer. Hvor mange land har du besøkt? Sverige, Danmark, England, USA, Østerrike, Tyskland, Spania. Det er sikkert noen veldig vesentlige jeg glemmer, men kanskje sånn rundt 10 eller noe. Ja. Hva er favorittfaget ditt på skolen? Altså, det er ikke veldig mange fag jeg roper jeg over når jeg skal ha, det er ikke det. Men engelsk kanskje? Ja. Verste fag på skolen? Naturfag. Stor fuck ut i naturfag, jeg sier det med en gang, altså naturfag. Grå i badge. Hva er favorittdrikken din? Grønn smoothie med sånn masse jævla blader. Neida, det er rett og slett Pepsi Max, tror jeg. Ja. Te eller kaffe? Pepsi Max, takk. Ja. Hvilke sporter spiller du eller har spilt? Akkurat nå så er det ganske null, det er jeg. Men jeg har vært innom det meste, jeg har vært innom fotball, håndball, synging, piano, svømming. Stuping, go-kart, turen, the list goes on. Jeg er jo veldig dårlig på å huske sånne ting, men ja. Favorittfilmen din? Favorittfilmen min er Miracles from Heaven. Go watch it. Den er rimelig bra, som jeg bare sier. Are you single or taken? Single as a Pringle. PC eller Mac? Mac. Hva slags telefon har du? iPhone 6S Plus. Toppers. Snakker du en andre språk, og hvor bra snakker du dem? Jeg snakker engelsk, snakker jeg pretty good, spansk. Altså, jeg har spansk i 2 år, jeg, men nei. Jeg kan hola me llamo henne. Tengo quince años. Ja. Det er ikke så stort mer, det er ikke det, men ja. Ja. Hva er favorittboka di? Jeg er ikke den største lesehesten jeg har hørt om, er ikke det man sier? Lesehest? Jeg leser ikke så veldig mye. Jeg har ikke noe veldig godt svar på det, men... Har du noen søsken? Jeg har 2 halvsøster og 1 bror. Jeg har hvertfall ikke noe flere jeg vet om. Hvor er det? Ja, så det var egentlig de spørsmålene, så håper jeg dere likte denne videoen her. Gi en tommel opp, kommenter noe nede der, og abonner på min kanal. Så snakkes vi veldig snart. Ja. Hold det. Jeg stopper det greiene her, der.